skrøystimen, de kom sygende innover Rattsundet og innover til Trollfjorden i begynnelsen av februar i 1890. Men folk hadde ikke videre greie på det, for det ble ingen videre fangst der. Jeg hadde hus i Svartsund, men de var fullt lagt med fiskerfolk fra Kvæfjord og Kassfjord. Det var det, og de hadde vært ute og prøvd, men ingen nevneverdig fangst. Men så kom angstselskapene fra Svolvær og Sigurdfjord og Harstad og søkte etter angstsild. Og så trodde de at det var mye angstsild inn i Trollfjorden. Og så tog de til å arbeide og bryte ut isen. Og så med den sterke sødveststormen som blåste i en 2-3 dager, så kom snyskred og knuste isen. Og så ble det så at ismassene rak ut. Og den øvrige isen ble så blaut at det var med letthet at dammskipene brøt resten og fikk den ut. Og da så man at Trollfjorden var pakkende full ut av lovskrei. Stimene sto så tett og tett i hverandre. Og da selskapene fikk se det der, så tok de og sendte en treppig damper av sted. Og at de ville utnytte alt sammen. Og så sette de not over, sperret altså, med not over for å sikre seg fiskestimene. Og så dagen etter, så kunne gjorde de for fiskarflåden som kom roende at de kunne få lov til å fiske derimot å avlegge halvparten av fangsten til de. Men det der var ikke fiskarfolket mot de på. Ja, noen drifting over å fiske, og de kom hjem med riktig fine fangster. Men størsteparten rodde hjem igjen og ikke brydde seg om det. I det de sa at fisket var fritt, som ifra det eldgammel tida. Og de hadde ikke noe rett noen mennesker å stoppe fiske for dem. Ja, da angstselskapene fikk vite det der, så tok tilkalt de 4 dampere. Det var Kvikka, Sigurdfjorden, Svolvær og Svolvær, og Heimdal fra Harstad, så var det en båt til fra Harstad. Og de tog seg og la seg tett i sammen ute, om en trengte potri, en tredjepart inn i Trollfjorden, og så sperret de med jernlenker og tau og slik, så det var umulig for en båt å slippe hjemme uten man spurte damskipen om lov. Jaha, neste dag kom, og da drog hele fiskarkula innover. Det var minst en 500-600 båter. Og så fikk de da lov hos damskipene da å slippe innenfor de som ville erlegge en viss prosent av sin fangst. Men størsteparten ville ikke. De ropte opp og skrek og sa det at de var ikke, at havet var fritt, og det var ikke sådant fra gammel tider at de skulle sperre noe. De hadde fri rett til å fiske. Og så svarte de nok så opphisset fra damskipen at nå var det deres at de måtte avlegge en best prosent til dem, skulle de få lov, for de hadde jo brøtt i isen. De hadde sperret, nå var torsken der inne, og nå kunne man få fiske riktig fine lotter allikevel. Nei, sa de ville ikke være med på slik. Og så var det en par stykker av de jerveste fiskarkallene som la til damskibene. Det var Svolvær de la til, en 5-6 båter. Men den som kom først til siden, det var båten fra Langøya, ført av Jakob Krøyser, som var høvesmann der. Og han hadde disse kjekke langøyngene. Georg Gullbrandsen, Hartvig Gullbrandsen og Sven Ottesen fra Sortland med seg. Og Krøys, han var eldre i målet, han skrek opp at det gjør vi ikke, da skal dere få betale. Og så sprang han opp på det damskipet. Og der, ombord der, hadde gjort seg beredt å ta imot fiskarfolket på en alvorlig måte. De hadde satt vannslangene på.
Og så spurte de på fiskarfolket, både på båtene og på de som steg opp på dekket. Men de brydde seg ikke om det, de hadde nordlige klær på. Og så bar det av sted til et vilt håndjemenn. Og det lå til det at skipsfolket måtte vige unna på de der folket som steg opp. Jakob Krøyser var en av de første, han tok den mannen som holdt vannslangen i aksla og kastet han bort over dekket, og så fikk han frem tolkniven sin, og så kuttet han av vannslangen, men dog såpass at han kunne rette den imot skipsfolket, som han også gjorde. Og de var ikke ibørt oljehyr eller slik, så de måtte plukte ned over til både lugaren og kajutene sine. Og da var skibet fiskerne sin båt, de andre fiskerne steg også opp. Likedant det hendte ved Heimdal også, der hadde Andreas Gunneriusen fra Lekkan med sine båtfolk lagt til, og de entret båten, og der ble de mottatt med varmt damp. Det lot til at de skulle bli skoldet, men de holdt armene for ansiktet, så det gikk bra allikevel. De fikk da overmann mannskapet som de drev bakover til kajuten. Og så fikk de fatt på damp, der hvor dampen strømmet ut, så rettet de mot de andre som var på dekket, og så måtte de være så gode foretrekk. Nå hadde fiskerne to dampskip i sin makt. Det første de gjorde nå etter de hadde drevet folket ned, så var det det å løsne kettingen og løsne taugene, og det gjorde de en halvvending. Og da skibene var fri for det der, så begynte de å drive ut over fjorden, for det var sterk strøm. Det var det. Og så ble det et stort mellomrom på de to stedene, og der benyttet fiskarfolket seg av trengen over. Men de tog det sånn med tål at de rodde i rekkefølge. Det var ikke noen kamp mellom de innebuss, men de rodde i rekkefølge så de kom inn over. Og de begynte å fiske riktig godt. Skibene de drev utover med strømmen, og det ble lenge før enn at mannskapet våget seg opp igjen og ta de i forvaring. Ta de under styret. Og så gikk det slik til at slaget var vunnet av fiskarfolket. De hadde fått det som de ville. Nå rodde hele kula, deriblant den båten som jeg var ombord på. Vi var tre gamle kalle attåt med på en fireåre. En Ole Hendriksen Rastrand og en Peder Knudsen Ratten. Og så var det en trønder som het Solom. Solom, han var pressens sønn av en sorenskriver fra Trøndelagen. Og Hamsun har skrevet om han i. Han har skrevet han om i en bok som heter Siste glede om Solom. Vi brukte dagliner å fiske med. Den var regnet med spotgård, og vi gjorde ganske gode fangster den dagen. Vi fikk en 300-400 skrei da vi om kveldingen dro hjemover. Fiskeprisene var i den tiden 10-15 øre, og alle fiskerfolk som var inne i fjorden gjorde riktig fine fangster den dagen. Men så fikk man se det at dampskipsselskapene brukte søknøtter til å ta Lofotskreien på. Og da neste morgen så skippet vi oss sammen og reiste bortover og skulle låne en del søknøtter. Og det løptes også på fattigen gammelen. Og de øvrige kvefjæringen og kassjoringene, de reiste hjem og hentet søknøtter. Og neste dag så tok vi til å fiske med søknøtter. Og det ble utmerket, ser de. De fleste båter tok en 3 opp til 5 000 skrei på et øyeblikk, reiste i land og kastet av og reiste ut igjen og tok på ny rike fangster. Det var enkelte som tog opp til 15-30 000 skrei på en dagstid. Vi hadde en gammel ubrukelig søknot, som sagt, og vi hadde ingen båt som kunne holde utkikk når skreien sig inn på noten vår, så vi måtte dra
når som helst, men vi fikk da likevel en 600 skrei på dette vårt forsøk. Og når vi var ferdig, så la vi til den kaféen som var ombord på jakten Anna Carolina bodde. Det var godt og gjærstekt, og det smakte godt å få en droppe kaffe. Og droppe kaffe ombord der, med kaker. Og fiskerfolket benyttet det gjerne også. Når vi satt der, så droppet vi denne hendelsen om det at dammskibene hadde sperret alle ting, og at fiskerfolkene med makt måtte ta seg til rette, og det nye pangstredskapet søkket not. De fleste trodde det at det var skadelig fisk, og at man snart ville omfiske fisken, så det ikke kom fisk på Lofoten igjen. Men så var det andre som holdt på det, at det var best å bruke søknøtter, så fikk man det fort ferdig og store lotter, og så kunne man ta og nyttiggjøre seg det på beste måte. Ja, selve slaget, det var i grunn ublodig. Det var ingen som ble såret under selve slaget. Unntakene par ut av mannskapet ombord på dammskibene. De fikk en del skrammer, og en par ble skollet av den heite dampen på Heimdal. Men forresten så avgjøret hele striden på en gunstig og bra måte for begge parter da. Fisket fortsatte snu i 14 dager utover med et storartet utbytte på søknøtten. Damskipsselskapene fisket også godt og fikk mye. Og fikk et stort utbytte, og det gjorde alle fiskefolkene. Men så begynte fisken å bli lei av seg å stå inn i den noten, og så ville den gjerne bort selvfølgelig. Og så la den hodet på notveggen, og så et kast med sporen, og så var den over. Og i en handvending ble noten tom, slik, eller Trollfjorden ble da tømt for fisk. Den steg den over Grunnfjorden, og da benyttet alle søknøtterne seg av å fiske med. Og de tog også gode fangster der, men det fisket varte bare 2-3 dager, og så strøk torsken etter.